Nordlandsruta går i grenseland mellom Norge og Sverige gjennom Nordland. Det meste av ruta går i høyde mellom 500 og 1000 meter over havet. Mange av de 43 etappene er lang, krevende og medfører mange høydemeter samlet stigning. Dette stiller ekstra store krav til den som vandrer. En forutsetning for en vellykket tur er at man har god trening med å gå med tung sekk og god planlegging i forkant av turen. Å navigere med kart og kompass gir en ekstra sikkerhet. Ruta krysser mange bekker som må vades, og noen av disse bekkene kan være vanskelig å krysse når det er regnet mye. Vi anbefaler derfor å ha med staver på turen og gode sko. I Nord-Norge skifter været veldig raskt, og derfor alltid med nok varme klær.